Jakobs brev. Det er mange Jakober i Det nye testamentet. To av disiplene til Jesus het Jakob, men dette brevet kommer fra den Jakoben som var halvbroren til Jesus. Vi blir kjent med hans historie i apostlenes gjerninger og brevene til Paulus. Etter at Peter forlot Jerusalem for å starte nye kirker, ble Jakob en fremstående leder i moderkirka i Jerusalem. Den bestod for det meste av kristne jøder. Dette var det første kristne fellesskapet noensinne, og vi vet at de opplevde vanskelige tider i løpet av de 20 årene Jakob var leder der. En sultkatastrofe førte til stor fattigdom i regionen, og de jødiske kristne ble forfulgt av jødiske ledere i Jerusalem. Men gjennom alt dette her var Jakob kjent for å være en grunnsøyle i kirka i Jerusalem. Han var også kjent for å være en leder og fredsmekler full av visdom og mot, inntil han ble tragisk drept. I denne boka er arven etter Jakobs undervisning og visdom samlet i et kort og kraftfullt verk. Boka begynner som et brev. Han hilser alle de jødiske kristne som levde utenfor landet Israel. Men dette oppleves annerledes enn brevene til Paulus, som skal løse spesifikke problemer i en lokal kirke. Denne boka er i stedet en oppsummering av visdommen til Jakob, og er skrevet til alle fellesskapene der Jesu etterfølgere samles. Og Jakobs mål er ikke å komme med ny teologisk lærdom. I stedet blander han seg inn i livet ditt og utfordrer måten du lever på. Visdommen til Jakob er særlig påvirket av to kilder. Den første er Jesu undervisning om livet i Guds rike, spesielt bergprekenen, som han stadig siterer og gir gjenklang av i boka. Den andre kilden er den bibelske visdommen fra ordspråkene, særlig diktene i kapittel 1-9. Jakob vokste bokstavelig talt opp med Jesus og med ordspråkene, så nå høres undervisningen hans ut som dem. Den er gjennomsyret av språket og bildebruken deres. Boka består av korte, utfordrende visdomstaler som er fulle av metaforer og kjappe replikker som er lette å huske. I bunn og grunn utfordrer Jakob det jødisk-kristne fellesskapet til å leve i samsvar med hvordan Jesus oppsummerer Toraen, og elske Gud og de neste som deg selv. Dette gjør deg virkelig vis. Kapitlene 2-5 utgjør hoveddelen i boka, og består av 12 korte undervisninger som kaller Guds folk til å følge Jesus av hele hjertet. Samlet sett er det ikke sånn at disse utvikler én sentral tanke på en lineær måte. Hver undervisning står alene og konkluderer med en fengende one-liner. Men alle disse undervisningene er koblet sammen ved sentrale ord og temaer som gjentas. Det er skikkelig tøft. I begynnelsen av bokas hoveddel er det to undervisninger, først om favorisering og kjærlighet. Jakob avslører at vi har en tendens til å favorisere folk som vi kan dra nytte av, og overse dem som ikke tjener oss til det gode, særlig hvis de er fattige eller trengende. Jakob sier at dette er det motsatte av den kjærligheten Jesus beskrev. Han fortsetter med å vise hvordan oppriktig tro ser ut, og hvordan den ikke ser ut. Så hvis noen sier at de tror på Gud, men overser mennesker som er trengende eller fattige, sier Jakob at den personens tro er død. Handlingene deres avslører at de ikke tror på det de sier, for ekte tro resulterer alltid i lydighet mot undervisningen til Jesus. På tre ulike steder i bokas hoveddel ser vi at Jakob utvikler Jesu egen undervisning om ordene våre. Med en og samme munn sårer vi andre, og går deretter for å takke Gud. Helt forvrengt. På samme måte dømmer vi folk, og så baksnakker vi dem. Og vi har alle lett for å tøye sannheten til vår egen fordel. Hva vi sier om folk er som et åpent vindu inn i hjertene og de egentlige verdiene våre. Ordene våre forteller sannheten om hvem vi faktisk er. Jakob tror at det gudsrike fellesskapet av troende, sånn som Jesus underviste om, er et sted hvor skiller skapt av rikdom og sosial status er tatt bort. Han advarer først om hovmodet som lett kan komme til folk som tror rikdom vil vare for alltid. Nei, sier han. Rikdommen kommer til å råtne en dag, akkurat som du. I motsetning til dette skal Guds folk leve i tålmodigheten og håpet om at Jesus skal sette alle ting i rette stand når han kommer igjen. Og dette skal inspirere Guds folk til å leve et liv i bønn full av tro. Undervisningen som er i denne delen av boka er så kraftfulle og inneholder så mye at vi ikke har sjans til å gå gjennom alt i denne videoen. Men seriøst, les alt sammen, sakte. Før disse 12 undervisningene finner du åpningskapitlet. Det inneholder en strøm av undervisning full av visdom og kjappe replikker, og de er laget for å oppsummere bokas viktigste tanker. Dette kapitlet introduserer faktisk alle de sentrale uttrykkene og temaene som du vil møte på i kapitlene 2-5. Jakob åpner brevet med å si at han vet, fra personlig erfaring, at livet er vanskelig. Han ble tross alt drept kort tid etter at han skrev dette brevet. Men han tror at livets prøvelser og vanskeligheter faktisk er paradoksale gaver som kan skape utholdenhet og forme karakteren vår.
Midt i lidelser kan Gud gjøre utrolige ting i oss og gjøre oss fullkomne og hele. Det ordet «fullkommen» veldig viktig for Jakob. Han gjentar det 7 ganger i boka. Ordet betyr helhet på bibelhebraisk og på gresk. Det betyr å leve et oppriktig liv, hvor handlingene dine alltid samstemmer med de verdiene og troen som du har fått av Jesus. Jakob vet at de fleste av oss har en brutt karakter og selvmotsigende mennesker. Vi har alle inngått flere kompromisser enn vi liker å innrømme. Likevel holder Gud på med å gjenopprette brutte mennesker og gjøre dem hele igjen. Og det begynner med visdom, evnen til å se vanskelighetene mine i et nytt lys. Gud gavmild og gir gjerne den slags visdom til folk som spør etter den i tro, uten å tvile på hvem Gud Og når vi innser vår ydmyke og skjøre stilling overfor Gud, må vi velge mellom bekymring eller tillit. Og sann visdom betyr å velge å tro at Gud god, uansett omstendighetene mine. Så Jakob sier at hvis det fattigdom som gir deg et vanskelig liv, forsøk å se det som en gave som tvinger deg til å stole på Gud alene. Rikdommen uansett flyktig. Den forsvinner som villblomster i sommervarmen. Så ikke anklag Gud når vi opplever vanskelige tider. I stedet kan du la omgivelsene dine lære deg hva Jesus lærte oss om hvem Gud At far gavmild, at han til stede i smerten vår, og at han til å stole på. Det den Gud han som gjennom Jesus har født oss på ny til å bli nye mennesker. Mennesker som kan møte lidelsene våre med fullstendig tillit til far, akkurat som Jesus gjorde. Og den nye måten å være mennesker på noe vi oppdager når vi ikke bare hører Guds ord, men gjør det det sier. Jakob kaller Guds ord for frihetens tåra. Han refererer til det største budet i tåraen gitt oss gjennom Jesus, at han har gjort oss fri til å elske Gud over neste. Og Jakob viser oss i praksis hvordan den slags kjærlighet ser ut. Det betyr å snakke til andre på en vennlig og kjærlig måte, det betyr å tjene de fattige, og det betyr å leve med en helhjertet hengivelse til Gud alene. Så nå ser du hvordan dette åpningskapitlet inneholder alle de sentrale ordene og temaene som utforskes videre i de 12 undervisningene i kapittel 2-5. Jakob omga seg med visdommen til Jesus og ordspråkene, og han har gitt oss en stor gave gjennom visdommen sin som han deler med oss i denne boka. Dette et vakkert formulert slag i magen for de som ønsker å følge Jesus. Og det det Jakobs brev handler om.